Her sitter jeg foran biehagen midt i Bergen botaniske hage. Grunnen til at vi har en biehage her, det er jo at vi har lyst til å la folk tenke litt mer på insektene. At vi kaller den biehagen, det er noe vi gjør for en symbolverdi, for vi egentlig så bryr vi oss om alle insektene. Dessverre, i verden nå, så er det skjedd at veldig mange insekter dør. Noen undersøkelser viser at opptil 40% av insektene våre er vekk. Insektene er så viktige for oss, fordi de er med å pollinere planter som gir oss frukt og grønnsaker. De er også nedbrytere for oss i skogen. Uten insektene så ville ikke bosset blitt til jord igjen, og sammen med bakterier og mikroorganismer og sopp, så gjør de en kjempejobb for naturen vår. Derfor ønsker vi i Botanisk hage å sette fokus på insektene her i bihagen. Ja. Så hva kan vi egentlig gjøre da for å hjelpe til insektene å ha det bedre hos oss? Jo, det er egentlig to ting som gjør at de kan klare seg. Det er at de må ha mat, og de må ha et sted å bo. Og det er mange enkle ting vi kan gjøre, både i hagen og i fellesarealene våre, der vi er til vanlig, for å hjelpe til. Små ting kan gjøre store endringer. For å hjelpe insektene, så må vi gi dem et sted å bo. Hvis vi rydder hele hagen vår helt ren, så finner ikke insektene noe sted de kan slå seg ned. Vi kan gjøre det her på flere måter. En veldig populær måte, det er jo å lage et insektshotell, sånn som dette her. Det er, kan du kjøpe ferdig eller improvisere. Hvis du er interessert i å lage det, så søker du på nettet, så finnes det veldig mange gode måter å lage et hjem for insekter. Men du kan også la treverk være igjen etter opprydding i hagen. Hvis du har felt et tre, så kan du for eksempel la stubben stå. Den vil bli etter hvert et hjem for veldig mange insekter. Her har vi et tre som falt av seg selv, som vi har valgt å ligge. Og dette er hjem for uendelig mange insekter. Så tenk på det neste gang du rydder eller har noen store kvister. Kanskje de kan ligge i hagen din i stedet for å rydde de vekk. Når du skal mate insektene, så er det flere måter du kan gjøre det på. Men aller først så må du sette deg ned og tenke at du skal ha et matfat. Hvis du går ut i hagen din og ser nyklippet gress kun, så vet du at her har du ingen mat å tilby. Men hvis du tenker at du skal hele tiden se at det er noe som blomstrer, som kan gi mat til insektene, så er du langt stykke på vei. For å gjøre det veldig enkelt, så kan du gå på hagesenteret. Der er det markert pollinatorvennlige planter, og velge disse fremfor andre planter. Fylte roser for eksempel har ingenting å by på til insektene, men villroser, hvor du kan åpent se blomstene og pollene, vil være en stor matkilde. Så disse valgene du gjør kan ha en stor betydning. I tillegg så kan du tenke på dette med blomstereng. Her sitter vi i et område som kun er sluttet å slå. Disse plantene som du ser rundt meg, de har kommet opp helt naturlig. Hvis du skal tenke på å slutte å slå en del av hagen din, du kan for eksempel ta et lite hjørne. Du trenger ikke å kutte med all plen. Men da burde du tenke på at du velger et område som kanskje har litt fall, en liten bakke, og som er litt tørt. Da er det enklere å få til hvis du for eksempel velger å kjøpe en frøblanding med engfrø. Hvis du er veldig dedikert, så går du ut i skogen, eller i enga, eller i veikanten, og finner de naturlige norske plantene som du tar med deg gjennom i hagen din, i form av at du graver opp plantene, eller frø. Det er selvfølgelig det aller beste du kan gjøre, men selvfølgelig ikke på andres mark, eller du skal være varsom på hva du plukker. Her i Bergen botaniske hage har vi gjort en ny ting i år. Vi har sluttet å slå store deler av plenområdene våre, og se hvordan det har blitt. Det er jo helt fantastisk. Ingenting av dette er sådd. Så vi ønsker at alle begynner å bry seg litt mer om insektene, ha litt mer blomster i hagen din, og kom gjerne på tur hit for å få inspirasjon. Velkommen til Bergen botaniske hage.